Bankkata som mottaksskole gjennom 20 år har vært gjennom ulike modeller. Det vi ser fungerer for oss, det er en todelt løsning. Alle elever fra dag 1 får tilbudet sitt i innføringsklasse, og samtidig blir de klasseplassert i ordinær klasse. Dagen er todelt. Før lunsj er de og får intensiv språkopplæring, særskilt grunnleggende norsk nivå 1. Og etter lunsj følger de da sin ordinære klasse, med de tilrettelegging tilpasningen som trengs der. Elever i innføringsklassen har to kontaktlærere. De har en kontaktlærer i innføringstilbudet, pluss at de har den ordinære kontaktlæreren i sin klasse. På kontaktmøter så er begge to deltakende, og så forsøker vi da å styrke dette med den tospråklige faglæreren som også deltar. På Bankkata organiserer vi tospråklig fagopplæring veldig forskjellig. Vi har ikke noe fast bestemt mal. Her vurderer vi situasjonen og hva som er best for eleven. Hvis eleven klarer å følge den ordinære undervisningen til en viss grad, så er det best kanskje at den tospråklige læreren kommer sammen med eleven i klassen. Er det veldig stort behov for individuell undervisning, så blir elevene tatt ut. Av og til så har vi en sånn mellomvariant litt i klasserommet for å få med seg det som gjennomgås i fellesskapet, også ut for avklaring, forklaring, spørsmål. Vi har styrka trinn med ressurslærer, spesielt innenfor matematikk og engelsk, som gjør at elever kan få litt særskilt oppfølging i de fag, gjerne i mindre gruppe og gjerne med litt andre mål enn det ordinære. Og så krever det tett samarbeid mellom faglærer og tospråklig faglærer. Innføringstilbudet på Bankkata er av varierende lengde for elevene, avhengig av bakgrunn og erfaring. Gjennomsnittlig tenker vi at de skal være der et år. Noen har vært der litt lengre, mens andre har vært ferdig etter 3-4 måneder. Så ser vi også at det med å være for lenge i et innføringstilbud gjør noe med motivasjon. Så vi forsøker å gjøre et alternativt tilbud hvis det blir mye mer enn et år. Vi prøver å legge til rette for den enkelte. Vi har ingen faste rutiner på det. Det er eleven sin motivasjon, sin utvikling og sin forutsetning som er grunnlag for lengde i mottakstilbudet. Elever med god skolebakgrunn og gode selvreguleringsmekanismer, de vanligvis er ferdig med innføringstilbudet veldig fort. Vurderingen i grunnleggende norsk nivå 1 til nivå 2 er det som definerer vår overgang. De blir kartlagt underveis, og så blir det da en gradvis overføring til ordinær klasse. De har sin tilhørighet, de kjenner lærere, de kjenner sine medelever, de kan de ulike fag og de ulike planene, så for eleven så opplevdes det greit. Gjennom å praktisere forskjellige modeller så er vi kommet frem til den type modell fordi det fungerer best både for den enkelte eleven og så for oss som skole, fordi at vi er mottaksskole, vi er ikke en skole med mottaksklasse i. Og det er kjempeviktig også den tanken at alle lærere har ansvar for de elevene. Det er ikke bare den innføringsklasselærer som har det ansvaret. Vi ser at det er et godt både faglig og sosialt tilbud. Faglig fordi elevene får en nærhet til det ordinære. De får en realitetsorientering i forhold til hva som er forventet på nivå og på trinn. Sosialt fordi de får sin trygge base i innføringsklassen der de kan være seg selv, utfolde seg i all sin prakt eller i det de er tryggest på. Innføringsklassen er jo noe som er veldig trygt og veldig kjent. De fleste elever som overføres da til ordinær klasse opplever det som vanskelig. Så det at kanskje første tida litt tettere samarbeid med tospråklig lærer, at lærere seg imellom samarbeider litt tettere og har kontakt med innføringsklasselærere for å gjøre den overgangen best mulig, tryggest mulig for den enkelte eleven.